Young Entrepreneur of the Year-prisen skal fremheve vekstskapere under 35 år som har utmerket seg gjennom etablering av nyskapende virksomhet, eller gjennom sitt virke har utmerket seg med godt lederskap. Årets Young-vinner evner med positivitet og pågangsmot å se hvilke muligheter som ligger i markedet, samt å gripe dem. Siden etableringen har pilene nærmest pekt rett oppover. Vinneren har en unik evne til å sette sammen team, slik at de sammen kan levere komplekse og krevende prosjekter innenfor alle bransjer. Vinneren er selvfølgelig Børre Lobeck i Nordic Steel AS! Fantastisk. Det er sjeldent jeg blir litt stille. Det vet alle som er rundt meg. Men dette var utrolig kjekt. Vanvittig kjekt var det. Vi har nå de siste fem rene driftsår, så har vi gått ifra null mann. Roy Foglestad sitter her, min partner ifra oppstarten. Fantastiske mann, alltid der, uansett hva som skjer, og samme hva, full backing, han tar seg av alt det som går på selve produksjonen. Ja. Vi har gått fra 0 til 250-260 millioner kroner i år, og det er litt kult at vi vinner Young. Roy er jo ikke Young, men jeg er Young. Og vi føler oss young, vi har så vidt begynt. Det er det som er noe av det tøffe. Vi har masse avdelinger, vi har startet på samferdsel og infrastruktur, vi har startet bygg og anlegg, fisk og oppdrett og diverse. Vi føler selv med klore kun i startgruppen og hele veien. Vi har fått med oss de beste folk, og det er jo det som er vår hovedgreie. Vi har lyst til å gjøre stål litt sexy. Vi har lyst til å løfte stål opp i dagen. Det skal ikke være grått og mørkt og kjedelig og støvitt. Det skal være noe som folk heller høyt. Det skal være kult å gå i arbeidsklær og stå på, og det bidraget du gjør skal bety noe. Det er masse fint med at det samfunnet går fremover, at det er liksom miljø og alt er fint, men vi må ikke glemme de som faktisk står på fysisk og jobber hardt hver eneste dag. Det har vi lyst til å kjempe litt for. I lag da med alle de beste folk og innenforbi sin nisje, innenforbi stål, så vil vi skape avdelinger der kundene kan få ikke bare stålet, men også kompetanse rundt stålet og bli med å bedre kundene våre på sine områder. Og det har vi klart til nå, og det skal vi fortsette med. Bare før du... Før vi skal forevige dette øyeblikket her, Børre, så må jeg spørre deg. Jeg har hørt rykter om at du er veldig god til å synge. Hva kommer du til å synge på seiersnarspill i kveld? Jeg har vært på reis i 14 dager nå, så jeg skal synge nattasang til jentene mine i morgen. Ja, det var riktig svar. Ok, gratulerer! Gratulerer!